Hjertelig velkommen tilbake til min kanal, mitt navn Norvind. Og i dag så er det Svang Games tirsdag. Og som jeg har lovt, så har vi med Kyme Place. Har du lovt det? Jeg har lovt det, vet du. Er det sånn jeg har hørt om her? Du har sviktet meg, du. Jeg må lovte at jeg må ha med, siden de synes jeg var så dårlig i Svang Games. Så lovte jeg at jeg måtte få med en som er skikkelig god. Hva var den første jeg tenkte på av deg? Ja, men jeg er noob. Så, en tid du klarte var å stappfull lobbyen. Det klarte du lett. Ja, det greide vi ganske greit. Og ja. du var en av de tre eneste som ikke var premium. Det er sånn, ja! Og det var her var en lobby som... Ok, hvor skal vi gå an? Hvor skal vi gå an? Jeg vet ikke. Jeg tror jeg... Nei! Åh, nei! Ok, vet du, der føler jeg altså meg. Følg meg nå. Følg meg nå. Ok, altså, ok, Åh, fy fader. Åh, herregud. Åh, det er sånn fem folk etter meg. Du kommer med sverd etter deg, ok. Ja. Jeg er så skuld, da. Ok, jeg bare tapper armen, jeg har ikke noe sjans uansett. Skal vi se, vi går bort hit, for jeg tror jeg må bare få meg sverd. Nå fikk jeg sverd faktisk også. Ja, jeg har et sensverd der. Ok, du åpner andre siden, du har til lengre, altså, bare det. Nei, han er fin, jeg vil drepe meg. Ok, du kommer der, ok, vi kommer på andre siden, ok, du fikk økse, nice. Ja, jeg fikk økse for å få, jeg må ta den her. Ja, nice. Vi kommer og får til et eller annet da. Vi kommer... Jeg fikk han her, han er produsert. Nei, oh, sorry. Bare... yes. Oi, wow, jeg er skikkelig skjønn. Ja, ok, jeg tror han der kanskje er også fan. Ja, han skriver masse chat når jeg ikke skal drepe noe sånn alt da, men... Åh... Nå, McDonald. Jeg tror... Ah, bort! Se med det her! Ok, skal vi bare stikke unna, eller? Jeg vet ikke, jeg føler... Jeg vil bare liksom ha gear, da, men... Jeg tror det er det mest fornuftige, men vi må ha gear, men vi kan ikke være alt for dyspeks heller. Vi må holde oss på en balansert linje. Ok, nå, ja, greit. Oi, herregud, da mange etter deg. Jeg er over broa her nå. Nei, jeg tror jeg hacker. Herregud, hva skjer da? Hva er det med deg? Bring med deg en hel horde med folk, Jesus. Her er en fisk som skal drepe meg. Ok, sånn. Der, nå har du mat til meg, eller? Bak deg. Nei, jeg har ikke noe mat. Jeg har ikke noe mat. Ja, bra. Jeg skal redde deg. Nice. Pass på at ikke du... Døren tilbake, da. Nå skjer jeg etter deg. Ja, jeg vet. Vi kan gå på han nå, egentlig. Å, der er han! Nice. Ta han. Det er litt mange. Vi bare tar den. Ja, ok. Nice. Skal vi se... Har du mer mat, eller? Jeg tror jeg har nok til deg, også. Skal vi se. Sånn, ja, har du stensverd, da? Jeg har to stensverd, ja. Ok, nice. Jeg har ikke noe mer mat, dessverre. Jeg kunne bare gi deg den. Han der har lyst på. Han er full. Du der? Ja. Han har vel lyst på. Han prøvde å drepe meg i sted, så han skal vi... Hun, han skal vi drepe deg. Han sa vi. Den, hvis vi kaller for den, så jeg vet hvordan jeg er gutt eller jenta, de sier bare den. Ok, si den. That guy. Wow! Hvor er det nå? Der er det nå. Der kommer en annen. Han skal da. Nei, han er også. Jeg tok vi inn, Damn, I got him with some. Nei! Og så liksom jeg skal ha pizzaen, ass. Den skal jeg ha, takk. Ja, fikk pizzaen, ja. Ja, men fikk de to chestplate, da? Jeg skal komme opp først, da jeg hater å være nede i bakken, og... Det dummeste er jo å exchange armor her nede i vannet, liksom. Sånn, hei, jeg har spurt bokser, og sånn. Ja, jeg fikk mat, og jeg er egentlig ganske happy. Ja, du, jeg er ganske happy kjær, hvis du ser på armoring, så... her, så faller jeg her, hvis du trenger... Åh, nice. Ja, sånn. Så bare dropper jeg inn i ting her. Dette går jo som bare det, som det suser. Ja, går som en storm. Jeg vet ikke at noen skal bli sure i chatten av at jeg liksom dreper alle sammen, men det her er Svang Games, man skal... Her er han. Hvor var du sprang igjen? Her er Flian. Ok, jeg kommer til spawn. Kommer deg. Ja, okay. Det er en fyr her. Vi kan gå tilbake igjen, egentlig. Og så hvis han... Ja, bra. Og... Du får noe. Ja, vi må passe på at han ikke kommer seg enda. Nice. Rød meg. Nå får du den. Ja, jeg vil bare prøve å få to hits. Der er jeg fikk to hits. Og da kan jeg bare skyte den. Det går bra.
Der, nice! Åh, fy faen, det er teamwork, ass! Nei, ja, det er bra. Damn! Har du buksa, eller? Skal jeg filme deg selv, ass, fader. Nå blir jeg irritert. Jeg må bare løpe rundt, ass. Åh, gud, skal vi se. Nå fikk jeg til og med diamondsvert. Fader, ass, jeg skulle filme deg her. Her er jo genial. Det her er jo triper rundt, liksom. Jeg vinner jo 3 Iron Chest Plate her nå, det var jo forferdelig mange også. Ja, yes. Jeg vil ikke lage dem i en gen. Ja. Kan vi sammen i 3 skrive pølse? Skal du pølse? Ja, skrive pølse. Ja, ok. Klar, ferdig, gå. Pølse, der og... Det er alt jeg skriver når... Hvor det vet jeg ikke. Det er kult. Det er pølse. Pølse er pølse. Alright, skal vi se. Jeg trenger leggings, så trenger jeg en hjelm da, hvis jeg har armor. Det er så generelt manglende. Folk tror at pølse betyr ikke... Kult, kom jeg med. At jeg ikke recorder. Åh, jeg hater at folk tror at det betyr at jeg recorder. Det betyr bare at jeg kanskje gjør det. Mest sannsynlig ikke, egentlig. Så det er egentlig strategien da. Ser du noen folk, eller? Lager du en gang postboks, så tror jeg du får masse pølse i posten. Vet du hva? Jeg har faktisk lagt en postboks. Det er veldig, veldig kult å ha. Ja, det har vært dritkult, faktisk. Jeg får litt fanmail og sånt. Fanart, det er veldig kult å ha. Men selvfølgelig, det er jo litt... Jeg vet ikke, men jeg bør kanskje vente litt til hvis jeg får, la oss si, 15 eller 20. Hvis jeg kommer så langt da. Da tenker jeg at da vil det være greit. Jeg tror det var da Joachim lagde en... Ja, det var bare rundt her, tror jeg. Ja, jeg tenker at da har man liksom... Det er verdt det, det koster litt i måneden å ha, så... Ok. Det gjør det, det koster litt i måneden å ha, det er faen liksom en egen adress. Ja, tjener jo greit, så er det vel null og niks. Ja, det er begynner investering da, det blir kult, det blir jo morsomt å... Ja, det er jo verdt det da. Man får mail for fan liksom. Det er veldig spå, men i mellomtiden så får jeg ny med all den fete mailen jeg får. Yes. Jeg finner ikke noen flere folk, jeg. Nei, det er veldig vanskelig for meg, og det er jo... Kishibi! Kishibi! Jeg vet ikke, hvor mange er det? 8-5 stykker nå? Ja, det er bare 5, det er bare 3-4-4. Han der Kishibi høres ut som en sånn der... Han høres ut som en sånn karakter i en anime-film. Ja, det gjør faktisk det. Kishibi! Det er sånn kinesisk, et eller annet. Han gjør jeg satt ham på Kishibi! Ni hao, hvor er min kishibi? Kishibi! Eller sånn, jeg kan også snakke nordkoreansk, vet du det? Nordkoreansk, ja. Han tar jo sånn, det er litt sånn, da. Det er fordi... Ja, det er jo det. Det er sånn den nye supporteren jeg snakker. Det er veldig aggressivt. Det er deg, ja, det er det. Genialt. Hva er det? Jeg aner ikke. Skal ikke tro at mappet var så svært, liksom. Hvor er det de hjemme til her, kjø? Hva er klokka da? 21, ok. Det er snart refill da. 2 minutter. 3. Nei, jeg har skjedd 3. Ja. Noob! Tor i måte! Nei, jeg ser en fyr. Nice. Møkk wizard. Han er en wizard. Han er en møkka wizard. Det verste er, jeg kan faktisk bomme når jeg... Det jeg bommer mest på, det er når folk står stille. Da er det jeg bommer mest på byen min. Det er en fyr. Skjønne! Vil du bli med? Ja, jeg vet ikke helt hvor det er. Jeg vet ikke hvor helt du har gjemt deg, men ok. Oh my god, hvis jeg får en siste skudd til nå. Fy faen, ok, gå vestover fra Spanien. Fy faen, han er fin her da, seriøst, ett hit. Jeg fikk ett sånn diamond sword hit på han, og så løp han, og så fikk jeg... Åh, her er en fysisk. Ok, nei, men det er jo helt der oppe, men det var 10-10. Hvis du kjente... De kommer... Ja, gå til spawn, Jeg starter med spawn, Gå til spawn, og så går du ut vestover. Vestover? Yes. Ok, vestover, ok. Altså den der svære byen, på en måte. Ja. Gå over den broa der, de går over den broa der nå. Da kan du kutte dem av. Og de har spekt i seg, faen. Svære byen? Hvor snakker man da? Jeg skjønner... Fredrik! Jeg sa vestover, da kunne vi kutte dem av. Ja, ok, jeg spawn nå. Ja, ok, så ser du meg. Bare se deg rundt nå, så ser du meg. Nå går jeg nordover. Eller er det sørover? Her er... Skjer deg? Åh, der er det, ja! Halla! Fader! Hvem er det du er på løpet fra, egentlig? Hvem er det du løper fra? Jeg løper ikke fra noe, jeg! Nei, ok! Ok, jeg vet hvor det er det nå! Eller jeg prøver å løpe den her, for... Ah ja, du får rett til noen, ja! Aha! Ok, da går jeg andre veien, jeg går andre veien! Ja, du får gå rundt, Ja, jeg går rundt nå. Åh, herregud, han er fin, han er nærmere, han har kommet til å...
Wow, what? Åja, wow, der da, han døde. Åh, oh, fikk en da. Jeg fikk en, jeg har et kjent av sensor til deg, hvis du har lyst på det. Ok. Bare sånn han, han var... Ja, jeg er med det der... Helt dere på sånn da. Det var egentlig et team, skjønner du. Så... Åja, oh, ok. Så da, det, jeg drepte egentlig, jeg holdt på å drepe en andre film, men så var han et sånn et hit, og så... Han har arrows, det skal, det skal. Og da, nei, det er what? Fikk jeg plukket ikke opp arrows? 10 wow. stykker, og til og med. Wow, give me some arrows, du. 10 hele stykker. Det er 10, kan jeg få 5 av dem, kjør? Ja, det er bra, kjør. Det er god knall, kjør. Introdusere Kineplays med trøndersk. Ja. Velkommen til den nye videoen mitt, da det er Kineplays, og jeg er trønder. Kjø! Kjø! Sånn, du venter sånn, du venter sånn 10 sekunder før du sier det, det er sånn, trønder! Kjø! Kjø! Ja, du vet det på, liksom. Jeg husker, for det var et intervju, men det er for at hvert år så er det noe som heter Stiklestad-spillet på Stiklestad, litt utenfor Sør-Trøndelag. Og da var det en fra, skuespiller fra Oslo, som skulle prate trøndersk hele tiden, eller liksom hele, under hele forestillingen. Og da sa han det, det er bare å legge på sjø det, hver gang du, etter hver setning, da er det trøndersk. Ja, ja, ikke sant? Det er det som er trøndersk. Skjønner bak der. Jeg skal prøve sånn ut. Ja, tog den ut. Ok. Sweet. Sweet child of mine. Jeg er jo så nærmere å treffe den rarosen her. Den treffer jeg, vet du. Åh, bra! Jeg kan trupe, han er sikkert etter hit nå. Var ikke det hit da? Åh! God, han må være så lav nå. Ja, nå brukte jeg begge alle rarosene mine. Nå skal jeg ta han, nå skal jeg ta han. Jeg skal snipe han. Nå skal jeg ezze han. Skal jeg ezze han? Hallo, watch out, maho! Jeg skal prøve å få en sånn snipe han. Åh, nei, nei! Ja! Ja! Tenk for meg! Ja. Ok, da blir det ultimate fake. Ok, her blir det skikkelig fake, ikke sant? Ja. Nå! Vent da, vent da. Så blir det litt. Da er det 7 her, og så kan du ta en flintstone. Vi har en sånn hver. Hvor mange piler har vi nå? Jeg har 4. Hvor mange har du? 1. Jeg brukte alle på fyren. Øy! Ja, du må nesten bare gi 1. Eller 2. Du kan gi meg 2. Ja, gi meg 2, og så skytter den her vekk. Sånn, greit. Der. Der får du den. 2 biler, jeg kjører hver kjø. Der får du den. Ok. Fishing rod, sverd, bue. Ja, mann. Ok, greit. Da. Jeg er rusta. I guess. Da er vi klare. Oh, the grand finale. Nei, jeg kaller på hendene, så hvis jeg taper, så er jeg derfor. Dårlig sikkert. Ja, hvis jeg taper, så er jeg for at det er elendig. Rett og slett. Ja. Hva er unnskyldningen hvis du vinner, da? Hva er unnskyldningen hvis? Hvis du vinner? Nei, jeg skal nå ta storm, altså. Jeg skal i hvert fall ikke prøve å tape. For da håper jeg vinner. Du er mer defensiv enn Norge var under... Nei, Sverige var under krigen. Jeg prøvde å finne sin nummer. Var det en for liten burn, eller? Jeg prøvde å finne en burn. Det gikk ikke så bra, for jeg sa feil. Oi, det funket bra her. Ok, da skal vi starte, eller? Eller har vi... Jeg bare... Eller har vi startet, kanskje? Ja, vi har startet, men du er jo defensiv, så... Ja. I get it. Ja, shit. I get it. Nei! Gå så langt inn av det! Nei! Nei! Get away from me! Det står det! Nei, så går det inn i flammen! Gå inn i flammen! Åh! Nei! God! Så jeg better meg tom for hours, og nå dør jeg jo sikkert på grunn av den lammen her! Åh! Shit! Åh, shit! To hvert igjen! Cirka? Er det noen flere piler her borte? Aner ikke! Åh, kjære! Han nå, ja! Jeg bare kan døde øye! Blir ikke det mer deler her, vet du? Åh! Shit! Nærpinne! Du har bra cobwebs, det skal du ha! Takk! Jeg har hatt cobwebs, det er så irriterende å være i. Jeg vet aldri hva som er den beste måten og hva man skal gjøre under cobwebs, liksom. Ja, det som er verste er når du går etter folk. Så chatter man med cobweb. Da er det liksom sånn... Fuuu! Ja. Ok, jeg må prøve å komme inn på en liten attack her nå. Ja, jeg vet, jeg prøver på det samme selv. Nei! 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 Nei
Oi, du er nesten wrecket her. Åh, oh, skje her da. Åh, herregud. Skje her da, skje på. Herregud. Velkommen til mitt liv, Fredrik. Oi. Dette er hvordan jeg er spiller. Oi, det var ikke litt, eller nei? Det var ikke litt, eller nei? Shit, det var ikke litt, eller nei? Jeg fikk ikke sånn GG i gang, eller bare, ja, det var litt fort. Nå skal vi bruke... Ja, jeg tror ikke jeg fikk det, eller? Tukestarver, fikk tokens. Oi, shit, jeg fikk tokens. Jeg har aldri fått tokens før. God damn. Som du bruker, Emma. Du bare tar den i alt dere. Det var kult, da. Det var bra. Ja, men så tusen hjertelig takk for du var med. Det var jo dritkult. Herregud. Så, må trykke igjen en tommel opp. Du får kommentere, du får abonner. Og så snakkes vi i morgen med en helt ny video. Ha det bra. Jeg vil kjø. Ha det bra, kjø. Herlig bra. Ja.